Altså, god morgen fra ny uke i Obroff. Dette er ikke Obroff. Sånn jeg kjenner det. Look at this sweater. Her pleier det å være motvind og storm de 100 meterne der å gå til maten. Der bor vi da, i det røde huset. Nå var det seriøst vår i lufta, så jeg ble nesten litt hulesang. Ja, det ble alt feil da. Det får bare være. Men her har jeg suttet opp litt da. Stått på hele det som stringkruset. Det var starten min. Ja, det må være det. Jeg var litt skuffet, jeg hadde håpet at det skulle være litt mer vind. Ny måte å bære ski på. Hvordan skal jeg gjøre den? Jeg har endelig skjønt hvordan man skal gjøre det. Jeg har 7 år på elitelaget. Jeg har endelig blitt voksen nok til å bære ski. Jeg er ikke helt voksen. Hvor faen er det så lenge de er da? 7 år. Åh, hva følte jeg meg gammel. Ja, da er vi ferdig med skituren. Ida, kan du fryse? Nei. Det er livet. Det er samme som havremelk. Ja, havremelk bare med kokos. Ja, med frukt og fett og sånn. Så tenkte jeg at det her var det samme. Men det der er jo vanlig kokosmelk. Men de her, valentinesvaflene her, de har jeg tro på. Litt råtebetesaft. Har du sett oppi? Se på den her for deg. Det var ikke mye. 1 dl kanskje. Ja. Ødelagt. Ja, men de rødbet smaker jo godt. Jo, men det var en annen råd. Det kan bli litt sånn jordsmak. For da går det sånn generelt i da. De som vet, de vet. Look at this pink beauty. Vi trenger det mer. Jeg trenger litt glem. Jeg tenker ja. Det er skryter å glemme. Det er skryptisk med bedt levdukken her. Der kommer de. De står oss litt sånn, eller? Hei! Klarte det. Det var dette på Johan. Gullene bare renner inn på han. Gull i håret og... Det må liksom skje, det der. Hjernen min er på, liksom. Det ser sånn ut, da. Ja, men den ene kjøftjernen er tatt. Er det? Ja, vi kan gjøre den. Ja da. Ok, kom igjen, Juni. Du har bursdag. Ok. Nå må du legge den riktig vei, da. Skal jeg skyve den inn, eller skal jeg legge den rett på? Du kan velge selv. Hva som er best følelse?
Then you're like this. If it stop, one shot, it stop. I dag litt vanskelig med holding, for jeg har tåkehorn. So it's a bit different. Nå vi ferdig, jo. Er du fornøyd, Patrick? Selvfølgelig er jeg fornøyd. Veldig bra lag, synes jeg. Caroline går seg opp siste runde, og Ingrid som klarer tid til å forstå. Nei, det er mye bra. Litt kjedelig med Marte, med 1-1-1, men sånn det er. Sånn det er. Veldig glad, for vi har vært så veldig skuffa. Så jeg skal prøve å liksom nå på en måte null i punkten, da. Da må jeg være glad, da. Det har vært mange som har vært med på denne lille reisen her for å nullstille. Vi lagde en god plan i går, og prøvde å gjøre det så enkelt. Og jeg er veldig glad for at jeg har liksom så fine folk rundt meg som jeg vet backer meg, og som er veldig tydelig på at jeg er like glad i meg uansett. One day being down in the dirt and the other day just doing my best and try one more time. No, I tried to stay calm in the Birkstein because I had some other races here when I went
100% in Birchsteig and regret it the rest of the loop. So I tried to stay calm and do some good downhill skiing with very good skis. What a wonderful picture to the end. What a crazy man. Beautiful, beautiful world out there.